Hei sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Disney her i dag. Jeg har tatt litt vel av når det kom til pynting av det huset her. Jeg kjeder meg egentlig veldig mye, og dette ble jo da bygd før oppdateringen kom, så jeg ble jo litt irritert i det jeg akkurat avsluttet spillet, og da kom oppdateringen. Men jeg orket ikke å gå inn igjen for å gjør det om. Så det jeg tenker i dagens episode er at vi fokuserer litt på forholdet mellom de to her. Jeg har også skiftet peisen bak her. Så du, min kjære venn, kan gå og tenne den. Så skal vi da ha en litt sånn koselig kveld med din vordende kone. Kan vi sitte? Og så kan vi se på en film sammen. Se film med. Er det noen romantiske filmer her? Eventyr i romsimulaturen. Jeg ser ikke helt for meg. Det er jo ikke noen romantiske filmer her. Super Kids har sett for meg en sånn barngreie. Simtastisk. Jeg er litt usikker på hva det er. Massakre Mondus ser for meg at det er grøss. Lyster og laster, kanskje. Ja, jeg tror vi ser på den. Askepott og Jon ser på den. Ville du ikke sitte for siden av den? Åh, nå er den der catchy i musikken den. Calvo, Barlini, Yorin. From Pompeii, most like Jephthah, John of Pamaes. Åh, jeg elsker den musikken her, altså. Kan vi make a move here? Romantikk. Kryp inntil. De er søte sammen, da. Skal vi se, kan vi gjøre noe mer her? Tilstå tiltrekning, kanskje? Burde kanskje gjøre det nå, som de bor sammen her. Og har et veldig romantisk forhold til hverandre. Bli bestevenner. Definitivt. Kan vi gi et kompliment om utseende? De blir da bestevenner. Askepott og Daniel har blitt uvenner og er ikke lenger bestevenner. Det er helt greit. Jeg synes det er litt drastisk hvordan de forteller det. Det er sånn, når vi er uvenner, så skal vi aldri være venner igjen, fordi du fant en ny bestevenn. Det er veldig drøyt, egentlig. Altså, det er sånn, chill, dude. Vi er vel fortsatt venner, selv om jeg må da gå på Askepott. Og så finner jeg Jon, ikke deg, men Daniel. De er fortsatt venner. Bare gode venner, ja. Kan vi lese romantisk poesi? Hvor lenge er det igjen til hun blir voksen? 7 dager. Og han har igjen 20 dager til han blir gammel. Det går rykter i byen om at det er en helt vild fest på slottet nå. Lyst til å bli med. Hvem er det som spør? Wait! Who are you? You know who I am. I do. Godta, så tar vi med oss Jon. Jeg vet ikke hvem vi drar dit med, så dette blir veldig spennende når vi kommer dit. Ok, hvem er det vi dro hit med? Hvem er det vi kjenner her? Fredrik Gunnarsen. Ok, det er en vi prøvde oss på når vi drev lett etter en mann her. Skryt av familie. Han har ingen familie, men det er jo helt greit. Bli kjent med. Kjenner vi henne noe særlig? Ja, vi kjenner alt om henne. Turtelur, et møte mellom nysgjerrige hjerter. Dette kan bli en vakker romanse, og det tror jeg jo. Disse to er bestevenner, med et neste ubrytelig bånd. Hvor er denne såkalte dansevesten? Denne her kan vi danse sammen. Funky musikk.
Simon den fikk danseferdigheter. Jon drar til. Han har låst opp noen nye dansetrym og kan vise dem frem på dansegulvet. Etter hvert som dansevarigheten hans blir bedre av å danse til musikken fra et stereoanlegg eller en DJ-boss og eller trene foran et helt figurspeil, lærer han nye trim. Det var faktisk litt vanskelig å lese det her mens jeg bevegde på meg der. Åh, hør! Det den der lastemusikken. Cool! Digger å se Simon og danse, og de er så flinke. Kan vi hukke opp litt grann I Askepott? Vi må få opp romantikken litt her. Spør om single, det vet jeg at hun har. Omfam! Sjekk replikk. Jon har fått vite at Askepott single. Still vårt spørsmål. Kyss på henne. Hva det du vil her igjen? Kyss Askepott. Jeg tror ikke vi har det første kysset. Kysset. Det kan vi ha nå. Skal vi ha det her? Eller skal vi prøve å gå litt unna? Kanskje vi skal prøve å gå litt unna, sånn at ikke alle står rundt her når de skal ha det. Så, men det jo perfekt å ha det her nede. For her synes jeg det så fint. Kan vi gå hit, og så gå hit. Mens du står og venter på han, så kan du da stå og fantasere om bryllup. Åh, oh god. Kan du droppe det der? Han står og bare danser han da. Kommer du? Slik, jeg må bare pause her, sånn at vi da får... Skal vi se, da kan vi da viske forførende først. Tenker på Wuhu in Space, sexy posering. Flørt. Åh, se på den der øynestikker som driver og farer rundt her. Det så mye detaljer I det spillet her som man ikke tenker over. Tils og tiltrekning. Gi en rose. Det kommer lett som at han har vært I hagen på det godse her og finner en rose. Hold I hånden. Hva skjer nå? Få en sim til å nå øverste nivå I matlaging. Få et sim til å være våken I et simdøgn I strekk. Hvem det som gikk opp I nivå, og hvorfor? To? Jeg vet ikke hvorfor vi gikk opp I nivå der. Spør om å være kjæreste eller første kyss først. Altså, jeg tror vi tar det første kysset først. Det vil du ikke gjøre. Ta en lur. Prat med Askepott. Nei, kan du droppe og ta en lur? Første kyss. Askepott og Jon kysser for første gang. Jeg tror kanskje jeg bommet litt der, men jeg har masse annet jeg kan bruke av eventuelle thumbnails. Clean Askepott, og vi får eventuelt en ny mulighet der. Prøve å lage barn kanskje litt vel tidlig. Romantikk. Skal vi se hvor det vi finner clean. Han ikke der. Erklær evig kjærlighet. Kyss. Flørt. Kyss på hendene. Spør om å være kjæreste, vi kan liksom godt bare gjøre det nå. Oi, klokka 17:30 om morgenen. Skal han på jobb? Han har ingen jobb, han. Ingen av de har jobb. Men det greit. Send et slengskyss. Da tror jeg det ble kjæreste nå. Jon ble nettopp kjæreste med Askepott.
This is cute. Fri er litt tidlig enda. Visk på fjørene. Flørt. Har du fortsatt ikke kommet noe kline valg? Nei. Hva er fristende? Får Askepott gjort det da? De er jo nesten på topp da i romantikkbar nå, så jeg skjønner ikke helt hvorfor du ikke får det til. I don't know. Glad vi fikk muligheten til å snakke sammen noen gamle dager. Ses neste gang, de fikk ikke snakke sammen i det hele tatt. Nei, vet du hva? Jeg skjønner ingenting. Vi tar og avslutter det her, og så drar vi hjem. Fordi behovene er kjempedårlige. Kjempegøy for alle. Takk for at jeg fikk være med. Askepott ble nesten god venn med Fredrik. Kan du gå på do? Du er og finner noe mat. Supert. Og du har vært på do allerede. Flott. Og så må de ta seg en dusj etterpå. Så du kan da gå og ta deg en dusj, og det tror jeg kanskje hun har med, så da kan du ta deg et bad. Og så må hun få seg mat, og så tror jeg vi går og legger oss. Og så i morgen så tenker jeg, altså når de har fått sovet litt, så tenker jeg at de kanskje kan dra på, oi, der var hans mat, så han kan ikke spise ferdig den. At de kan dra på en date, hent rester. Nå kan du ta og spise ferdig det her. Hei Askepott, la oss eksperimentere mer av den unike kulturen byen byr på. Jeg har hørt at, nei, jeg orker ikke det. Å herregud, klokka 8:30 om morgenen, og vi har fortsatt ikke lagt seg. Jon, hva må du? Du må på do. Så kan du gå og bruke den, og så kan du gå og legge deg etterpå. Jeg tror kanskje at du skal prøve å kjøpe en litt bedre seng her. Vet du hva, det tror jeg kanskje at jeg gjør med en gang, fordi de har skikkelig dårlig seng. Så da fjerner vi den. Hva er det som ligger her? Ingenting spennende. Det er kun ting til Tiana her. Fra bestemoren hennes. Jeg glemmer hele tiden at jeg har kjøpt den der småbarnspakka, fordi det var 30% på hele Origin. Så jeg bare sånn, hva er det her? Det her har jeg aldri sett før. Men så kom jeg på at, ja, selvfølgelig, jeg har jo kjøpt den pakka. Ikke overflater, men komfort. Og så går vi da inn her, og så finner vi da en god seng her. Og det var noe kult jeg så som en annen streamer hadde gjort her. Jeg tror jeg kanskje har lyst til å prøve å få til det. Da må jeg aktivere Move Objects. Ble den aktivert der nå? Nei, det ble den ikke. M. Hvorfor funker det ikke? Har jeg glemt å aktivere det her? Jeg tror jeg fikk bekreftelse når jeg åpnet spillet at det skulle være der. Herregud, jeg trekk noe. Jeg hadde glemt å trykke på den. Så da bare fikser jeg den, og så ordnet det etterpå. Og bare lager det noe imens. Bare sånn at jeg husker det. Men, og hva er det fullkoden da? bb.moveobjects, tror jeg. Jeg er så vant med å bare bruke M. Ok, bb.moveobjects. Object, og så gjør jeg bare sånn, og så C, sånn, flott. Hvilken var det de hadde brukt der? For det var den som hadde sånn høy rygg på seg. Det tror jeg kanskje er en sånn toer. Den tror jeg det var de hadde brukt. Det må ha vært den. Ja, det må ha vært den. Og så finner jeg da en fin seng her, for eksempel av den her. Og så tror jeg kanskje at jeg vil bytte farger på den til noe litt mer mørkt. Og så, vet du hva, vi tar den, og så... Oi, det gikk ikke helt som jeg hadde forventet. Tar vi da den sånn, og så kopierer jeg en, og så tar jeg den inn her. Sånn. Så jeg bare flytter senga der litt mer midt på. Kanskje gjør det sånn. Men titter ikke gjennom her da. Nei, flott. Og så tenker jeg kanskje at vi går inn på overflater, og så inn på den. Og så en litt sånn enkel sånn som den her. Så vi da inn til senga her. På begge kanter. Slik.
Og så... Kanskje vi heller skal ha tatt det litt mer ned her. Nei, vet du hva? Vi har det som vi hadde her, som der. Altså bare sette en blomst eller sånt med hjulene der, det er null stress. Men lys, og så bordlamper, og så velger vi da... Jeg synes den her er så fin, den som kom i bowlingpakka. Så hvis vi fokuserer... Å, den der! Ja! Dekorasjoner, også den. Så setter vi den der. Så må vi få inn noe teppe her. Oi, gure, det var stort. Har jeg noen andre farger i den? Den der kunne vært litt kul til, da. Egentlig fra den småbarnspakka, men det tror jeg kan bli stilig likevel. Det passet jo veldig med sånn striper og svart og hvitt og grått. Cool! Og så over her så må vi nesten ha inn et bilde. Da tar vi da farger, for vi må jo prøve å få da i temaene her. Hvitt, svart og grått. Hva er valgene våre her? Musehull? Kult. Det er så mye her som jeg aldri har tenkt over. Det er det som er så kult med å gjøre det på denne måten her, for da får du opp masse ting som du bare, oi, jeg har aldri... For denne her har jeg jo sett den der, men jeg har jo aldri sett de andre her. Kult. Kanskje ta noen sånne bilder. Hva er valgene mine her? Kanskje vi skal gå på de to der, kanskje? Skulle jeg ønske du kunne liksom bytte... Kan jeg kanskje gjøre det med... Nei, for da titter den igjennom. Men hvis jeg da setter den der, for eksempel, og så flytter jeg bare den dit, og så setter jeg da den mer dit, og så sletter jeg den. Nei, det blir veldig blass, da. Nei, vi dropper det. Åh, vi kan ta de bildene der. De er fine. Så setter vi da en der. Og så tar vi da en der. Og så kan vi da få en i midten her. Og så håper jeg at alt er rett her. Jeg må bare få sjekke det. Og så setter jeg da over der, så setter jeg da noe lys, og så bare fjerner jeg det her. Jeg trenger ikke de lenger. Så har vi da en over sånn, og en over sånn, og en over sånn. Og så må jeg bare få sjekke om de er på rett linje her. Og så må vi få satt inn et skap her. Hvor skal vi få inn det? Det er kanskje best på den veggen der, for det var så mye tomt der. Lagring og kommoder. Den der er egentlig litt kul. Hvis jeg da for eksempel tar den sånn. En sånn. Jeg skulle ønske at vi kunne bare hatt det der stripene, og ikke den der delen der. Did not care much for that. Kanskje jeg kunne gjort noe sånt nå? Altså, jeg må jo skifte rundt omkring her, og det tenkte jeg ikke jeg skulle gjøre uansett. Så det går bra. Så jeg tror kanskje jeg gjør det sånn her, og så tar jeg den her rundt der, tror jeg kanskje blir best å gjøre. Får litt brøytning her. Og så her så må vi da prøve å finne noen gardiner, og nå begynner vi på veldig lite penger. Vi har brukt 11 000 allerede. Men blå, nei, det er ikke noen fine farger. Vet du hva, jeg tror jeg prøver det sånn her, altså...
endrer vi det heller hvis det blir bare helt krise. Kan du da gå og ligge deg her? Så. Og så kan du gå og legge deg etterpå. Å, nei! Å, får du ikke brukt senga? Er det på grunn av plasseringen på den? Da fikk vi vår tilbake report på 1279 simoleoner. Kan du sove? Å, det går ikke! Jeg tror det på grunn av at sofaen står for langt ut. Nå da får du sove igjen nå. Yes. Men det funker jo fortsatt med det her uansett. Kan du gå og legge det her? Fordi det en mye bedre seng enn det du ligger og sover i. Ny partner av et nytt forhold. Et nytt forhold er en lykkelig hendelse i alle simmers liv. Å herregud, klokka ble 12 allerede før de rakk å legge seg. Snøhvit lurer på om jeg vil komme på besøk. Og hun bor på cocktailbjørnen Colico-klubben. Nei, jeg tror ikke det, altså. Daniel Eide sender en tekstmelding. Jeg hørte at du og Jon har blitt sammen, gratulerer. Men jeg tenker kanskje at, for jeg hadde ikke helt sett meg at jeg skulle inn i byggemodus i den episoden her. Så jeg tror kanskje at vi tar den date-nighten i neste episode. Hvem vet, kanskje blir det et frieri da, så kanskje det da er bedre å vente til neste episode uansett. Men da vil jeg uansett få ønske dere en riktig god dag videre, og så ses vi igjen i morgen. Ha det bra!